Det var bomba. Skal Kent ha bomba fra bassenkanten her? Ikke det er helt innenfor. Skal vi se der, vet du! Velkommen til ny video. Vi skal til Stavanger, nærmere bestemt Randaberg. Der er det en cup som heter Tekken Cup. Vi skal ha trikseshow og streetfotball for de barna som spiller på den cupen. Og jeg skal kjøre da hele veien til Stavanger. Men først innom Stavern, hente triksepappa. Han skal være med, det blir gøy. Det er turisten. Her er gjesten. Skal du på langtur? Nå blir det langtur. Ja, jeg skal mekke content her til TikTok. Det er viktig det. Det er bra plassert. Ja. Skikkelig Instagram-vennlig. Jeg har spart plass til deg. Jeg har ikke ryddet bilen så veldig bra, men jeg har fiksa en sånn, så da skal det lukte litt bedre her. Ja, ja, ja. Skal vi inn og ha en burger her? Her er det Dallas-burger. Den ser meget bra ut. Ja. Den burgeren her, jeg vil si den var helt ok. Ja. Og jeg var veldig sulten, så det er egentlig litt dårlig tegn det også. Ja, hva tenker du om det her, Kent? Blir det bra? Ja, det her blir bra. Flott arena, da. Ja, veldig god plass her. Svær inndørs bane. Så er det premieutdeling her. Tekken Cup 2022. Vi ser her da. Vi har litt greier med oss i dag. Teltet er oppe, og Kent driver og mekker med bane her. Det er den siste veggen som er vanskelig å få på. Ikke dum. Så da begynner det å bli klart her. I morgen kommer det da masse barn som skal spille i denne halen her. Det er femmerbaner der borte, og så er det tre mot tre baner her. Og så skal vi kjøre litt show og litt triksving her. Men jeg vet ikke hvordan vi... Skal vi se om vi finner inngangen her da. Det er i øverste etasje. I hvert fall to enkeltsenger, ser jeg. Det er bra. Ja, er det... to køysenger. Her er plass til fire, jo. Ja. Vi skal på Saika de Royal Taste. Ja. Indisk restaurant og bar. Så jeg tror det blir bra. Ja. Er det godkjent mat? Ja, jeg synes det var veldig godt. Jeg synes det var veldig, veldig god mat. Kunne vært litt sterkere for min del. Han advarte meg mot hot, spicy. Ja. Så det ble medium pluss. Det ble medium på deg. Ja, jeg ja, kunne også hatt litt... Ja, vi kunne hatt ett nivå over, men veldig bra mat. Da sjekker vi ut og er klare for Tekken Cup 2022. Da har vi vært på stadion her, og Kent har vært med på TikTok. Ja. Kanskje vi får se den på TikTok. Jeg håper ikke det. Det var ikke høy kvalitet på det jeg leverte der. Det er litt selfie her. Her har vi den tøffeste gutten. Klapp han inn. Hva heter du? Applaus for Jakob. Vil du prøve å trikse litt? Du har fått en litt mindre ball, størrelse 4. Ja, veldig bra. Klappe her for Jakob. Og på hele noen greier. Veldig bra. Det er høyt nivå på Randaberg. Åh, der var det tunnel. Du må prøve. Ja, ja, ja. Jeg syns det. Wow! Oi, oi, oi! Du filmer? Ja.
Da sitter vi her, svette og slitne I teltet, så nå begynner det å bli litt glissent med folk her. Så vi skal på hotellet. Har jeg boket basseng, så tenker jeg vi skal kose oss litt I det bassenget. Det blir oss to, altså det bare par. Scandic Royale her. Der kommer vi oss inn. Yes, det bra rom. Svært speil. Vi ser på utsikten her. Fantastisk utsikt ut mot restauranten. Der rett ned I barn. Ja, vi har terrasse ut mot inne. Yes, da har vi funnet litt mat her I dag også. En helt vanvittig god biff, håper vi. Det ser I hvert fall veldig bra ut. Hva tenker du, Kent? Ja, det ser nydelig ut. Jeg gleder meg til å hogge til. Da skal vi teste bassenget her på Scandic I Stavanger. Scandic Royale Stavanger. Triksepappa klar også. Veldig klar. Yes. Ja. Jeg innenfor det her. Det her helt greit. Helt greit. Nå skal Kent ta bomba fra bassenkanten her. Ute jeg helt innenfor. Brille forsvant. Ja, var det varmt. Var det grei temperatur? Sitter du nye? Ja, jeg kan sitte på kanten. Meg som gammel dame. Ja. Da vi her helt alene, så det helt topp. Men det ikke noen bobler. Veldig bra svømmebasseng. Terningkast 6 på det hotellet her. Beste hotell I Stavanger, tror jeg. Da var det en ny dag. Ja. Har du sovet godt? Veldig godt. Ja. Vi skal kjøre da hele dagen I hallen, og så rett I bil, og kjøre 8-9 timer. Det råd til deg, eller? Ja, det ikke for meg, da. Bare du. Ja. Det jeg. Halla. Hei. Nei, gir opp, takk for. Yes, da har vi vært en tur på Randaberg stadion. Triksa litt for de som 12 år. De eldste spiller jo på gressbanen der. Så det kjekt å kunne... Ja, nå sier de ha det til triksepappa borti der. Så det kjekt å kunne trikse litt for de også, som ikke inne på den arenaen. Men nå skal vi tilbake. Og så skal jeg trikse en nytt show der nede. Jeg begynner å kjenne det I beina nå. Men sånn det. Ja, det var bra trøkk her. Ja, her var det bra. Ja. Så det ned I hallen igjen. Ja, det bra trøkk her også.
vi på vei tilbake her, og triksepappa sitter og ser på Liverpool-kampen. Er det varmt? Ja, det vil jo bli det nå, da. Da jeg tilbake i Oslo. Klokka kvart over ett, så da det på tide å avslutte vloggen. Håper at du likte den. Gi videoen en like, og så ses vi neste. Thank you.